Hallo og velkommen til Civita frokostmøte, som i dag i samarbeid med Fagbokforlaget. I dag så har vi en boklansering. Det Carl-Henrik Knudsen, som professor ved statsvitenskap på Universitetet i Oslo, som har gitt ut boka Demokrati og diktatur. Denne skal Carl-Henrik først få lov å prate litt om, før vi skal ha en diskusjon. Vi har et panel med oss her i dag. Da har vi Erik Solheim, som tidligere leder i SV, og Geir Flikke, som professor ved Universitetet i Oslo. Vi holder på i en times tid. Det er mulighet mot slutten til å stille spørsmål via Facebook og Twitter, så skal jeg prøve å få med noen spørsmål. Mitt navn Lars Kolbeinstøyt, og jeg jobber til daglig i Civita. Velkommen. Da begynner vi med deg, Carl-Henrik. Du har gitt ut en bok som heter Demokrati og diktatur. Gratulerer med bok, først og fremst. Tusen takk. Men kan du bare helt kort fortelle litt om hva denne boka handler om, og hva ideen har vært med å gi ut en bok? Det kan jeg godt gjøre. La meg først bare si tusen takk til Civita og Fagbokforlaget for å arrangere dette, og tusen takk til Erik og Geir for å komme og diskutere. Så den boka her er egentlig et hjertebarn som jeg har jobbet med en stund nå, hvor tanken bak er å oppsummere et helt forskningsfelt, demokratiforskningen, da med fokus på en del områder som jeg selv har jobbet mye med, så forsket på ulike sammenhenger, for eksempel mellom demokrati og økonomisk utvikling, ulikhet, men også måling av demokrati. Så det er en slags oppsummering da, av dette feltet. Og i bredt så dreier dette forskningsfeltet seg om å definere demokrati. Det høres jo veldig kjedelig ut, men når vi kommer inn på diskusjoner om hva demokrati og diktatur er, så blir det jo ofte hett og veldig mange ulike definisjoner som ulike folk sitter på, også innenfor akademia. Så en større diskusjon er det der om hva vi mener med demokrati, hvordan vi tenker rundt grader av demokrati. Selv så tenker jeg på demokrati som grader. Så det kommer politiske systemer som har veldig lav grad av demokrati. Da kaller vi dem diktaturer. Det er sånn kortversjonen. Og så øker det på, så har vi relativt høykvalitetsdemokratier, slik som Norge er, for eksempel. Så det er den første delen av boka, går på definisjoner av demokrati. Så er det en større bit som følger opp der. For en ting er å definere demokrati. Noe annet er jo hvordan vi måler det. Hvordan går vi frem for å si at et land er demokratisk, autoritært, graden av demokrati, ifølge ulike definisjoner. Og da tar utgangspunkt i et større... veldig mye av diskusjonen dreier seg rundt et større prosjekt på demokratimåling. Varieties of Democracy, eller VDEM, som jeg selv har vært med på å lede, som er et stort internasjonalt, sammen med mange andre, stort internasjonalt demokratiprosjekt. Så det er veldig, veldig spennende. Håper vi får mulighet til å diskutere disse spørsmålene videre. Hva mener vi egentlig med demokrati, og hvordan måler vi det? Så er på en måte hoveddelen av boka. Innmaten er først en diskusjon rundt demokratiets historie globalt, og demokratiforskere er veldig opptatt av bølger. Demokratisering og autoritære motbevegelser kommer gjerne sammen, spesielt innad i regioner, men også på verdensbasis i forskjellige tidsperioder. Så nå går da diskusjonen på om vi er inne i en sånn demokratisk motbølge, hvor verden jevnt over blir mer autoritær. Så spørsmålet er egentlig når begynte den, og hvor dyp er denne motbølgen? Hoveddelen av boka er delt i to, og den første delen av disse to innmat, eller altså virkelig, virkelig spennende delene, går på årsaker til demokrati. Der diskuterer jeg spesielt økonomiske forhold, hvordan inntektsnivå, ulikhet, andre utdanning, altså hvordan disse forholdene påvirker både sjansene for at et land går i mer demokratisk retning, men også at det kan, når det påvirker sjansene for at det går i mer autoritær retning. Og de årsakene kan være forskjellige. Så det kan godt være sånn at høyt inntektsnivå for eksempel ikke biter så mye på å tippe autoritære regimer i mer demokratisk retning, men at de er veldig gode på å vaksinere, er jo et uttrykk som vi kanskje kan bruke i dag, demokratier mot sammenbrudd. Så rike demokratier bryter veldig sjelden sammen. Så den siste delen går på forskjellige effekter av demokrati. Og der er det igjen økonomiske effekter. Det er en diskusjon på skyskrapere. Hvorfor bygger diktaturer flere skyskrapere enn demokratier? Som høres litt sånn kuriøst ut, men som står som et eksempel på
store investeringer, tunge investeringer i infrastruktur. Noen ganger økonomisk effektiv, andre ganger langt mindre effektiv. Svære prosjekter som oftere blir satt i gang i diktaturer. Og så er det da mer over til forhold hvor demokratier jevnt over gjør det bedre, slik som for eksempel å utvide utdanningsnivået i befolkningen, bygge skoler, få barn på skolen også på landsbygda, langt unna de politiske elitene, men også sånne forhold som er viktige for folk flest, nemlig å redusere spedbarnsdødelighet. Altså hvordan kanalisere forskjellige politiske systemer, penger inn i helsevesenet, for å sikre noe av det som er det kjæreste for folk flest, nemlig at barna deres overlever. Så det er noen av diskusjonene, og så er det en hel masse andre diskusjoner også, blant annet på hvorfor diktaturer innfører pensjonssystemer, som et eksempel. Rett og slett en oppsummering av hvor forskningsfronten ligger på disse forskjellige årsakene til og effektene av demokrati. Ja, det høres veldig interessant ut, og det er mye du tar opp der som vi kan diskutere fremover, men vil først gi ordet til Geir Flikke. Du har jo lest denne boken, og hva er ditt hovedinntrykk, og har du noen spørsmål tilbake til Carl-Henrik? Ja, definitivt. Jeg må si først og fremst også til Carl-Henrik at jeg er veldig glad for å ha kunnet lese denne boka. Jeg synes jeg har lært veldig, veldig mye om hvordan man kan måle demokrati, og ikke minst hva det er som ikke kan måles, og hvorfor vi trenger et mer finkornet mål enn dette dikotome oppsettet som du jo starter med. Mm. Og spesielt viktig, synes jeg, var jo tredje kapitlet med det som er bølger og motbølger. Det hadde jeg veldig stor glede av å lese, fordi utgangspunktet her, som i denne polyarkiindeksen, da, så vidt jeg forstår, er jo dette generelle prinsippet om konkurranse og deltagelse. Ikke sant? Og her i dette kapitlet så synes jeg det kommer veldig klart frem at selv om man da ser at disse prinsippene om deltagelse øker på verdensbasis, selvfølgelig også det legitimitetsprinsippet, nemlig det at man skal velge sine representanter. Begge disse tingene går opp i indeksen. Så vet vi jo at det finnes regimer hvor valgene da fungerer som en eller annen form for staffasje, og sånn at dette prinsippet om valgbarhet uten konkurranse, for eksempel, det slår jo etter hvert ganske, ganske klart inn i hvordan vi leser dreiningen mot autoritære regimer og slike ting. Så synes jeg også det var veldig interessant å se at når vi nå snakker om motbølgen, så er det også organisasjonsfrihet og ytringsfrihet som begynner å gå nedover. I denne finkornede lesningen av demokratiets utvikling, så forteller det meg i hvert fall at det må være ganske mye oppmerksomhet i tiden fremover på akkurat disse to prinsippene, organisasjonsprinsipper og ytringsfrihet, organisasjonsfrihet og ytringsfrihet, vil jeg merke. Så boken er på mange måter, altså dette er jo et topp av et statistisk, skal man si, konstruert isfjell, da, ikke sant? Her ligger det veldig mye forskning i bånd. Jeg synes at det er interessant å forstå denne tredelingen i målingen av demokratiet, og hvordan den implementeres i statistikk. Så jeg har lært veldig mye, som sagt, av å lese dette. Det mer generelle spørsmålet som jeg kanskje vil stille tilbake, er jo igjen denne debatten om motbølger. Vi kan jo diskutere for så vidt om det er regionale motbølger vi snakker om, altså at denne tredje bølgen som skyllet inn over det europeiske kontinentet fra 1974 og fremover, hva er liksom drivkraften i motbølgen her? Er det på en måte nye nasjonaliserende stater, medlemmer av EU, som plutselig finner ut at dette med organisasjonsfrihet og ytringsfrihet ikke er så bra allikevel? Hvilken grad av påvirkning kommer fra lenger øst, for eksempel? Og hvordan virker da disse stabile autoritære regimene? Man konstruerte jo en egen størrelse her, kompetitive autoritære regimer, for å vise at de kunne være stabile. Hva slags påvirkning har de inn i denne motbølgen? Dette er det regionale perspektivet, men så er det jo også det globale perspektivet, ikke sant? Når vi vekter dette da med befolkningstunge land, for eksempel, så veier jo de veldig mye tyngre på skalaen i motbølgen, dette er det jeg forstår i din lesning av dette fenomenet. Så gjerne en diskusjon om motbølgene, og motbølgens natur, så å si. Hva er det som er de viktigste motdrivkreftene mot demokrati i dag? Det tror jeg er viktig å belyse, og jeg tror også denne boken kan gi et veldig solid innspill i forståelsen av motbølgens karakter, så å si da. Og så mer, skal vi si,
pekuniært eller kuriøst, som du nevnte. Du er jo veldig var på dette med spuriøse sammenhenger, men på mitt fakultet så kan vi jo kanskje være opptatt av kuriøse sammenhenger i en viss grad. Dette med skyskraper og hvite elefanter, liksom. Det er jo utrolig interessant at man kan bruke datagrunnlag for å trekke den type slutninger, da, at autoritære regimer kan være i stand til å punktinvestere større ressurser i byggingen av disse store megaprosjektene, skyskraperne, disse moderne, urbane sentrene som plutselig da stiger til værs, som om de var stampet opp av jorden, for å bruke et uttrykk av Marx, ikke sant? Så igjen, der er jeg litt nysgjerrig. Hva er det som får deg til å trekke disse konklusjonene når det gjelder noe så ja, pekuniært som skyskrapere? Så jeg tenker jeg avslutter der. Da har jeg altså presentert et spørsmål når det gjelder diskusjonen om motbølger. Og så er jeg litt nysgjerrig på dette med skyskrapere og hvite elefanter. Da har du to gode spørsmål der, Karl-Henrik. Men vi begynner med Erik Solheim. Vær så god. Først tusen takk for denne boka, som jeg har lest også som Geir med stor interesse. Og som, hvis jeg skal oppsummere den i én setning, så må det være at den nærmest avviser alle enkle sammenhenger. Det viser at de aller fleste sammenhenger er langt mer kompliserte enn du får i den offentlige debatten. Og det i seg selv er et veldig, veldig prisverdig arbeid, så strålende. Så er det min oppgave her å komme med innvendinger, ikke bare sitte og please deg. Så la meg komme med tre innvendinger, og så komme etterpå til det som jeg anser for desidert hoveddebatten, nemlig hva er demokratiets framtid? Er demokrati i krise? Jeg vil mene at i betydelig grad er det, fordi demokrati er i krise i demokratiets hovedland. Og det er ikke lett å vite hvordan demokrati kan være i verden uten USA. For det er USA som har vært drivkraften i demokratiet i verden de siste 200 årene. Da er EU et alternativ, men la oss komme tilbake til det. Men tre innvendinger. Det første er at dette har fokus på demokrati versus diktatur. Jeg vil bringe inn et annet begrep som for meg er vel så viktig, nemlig kompetent stat. Hvis vi ser på forskjellen mellom for eksempel Sør-Korea og Madagaskar på 1950-tallet, ingen spådde at Sør-Korea ville komme dit det er, og Madagaskar dit det er. Og de landene har på demokratifronten vært gjennom nær samme utvikling. Først ganske brutale diktaturer, så litt mellomting, og nå patente demokratiet vil holdes frie valg hvert eneste valg. Vel, innbyggerne i Sør-Korea omtrent halvparten så rike som de var på 1950-tallet. Innbyggerne i Madagaskar omtrent halvparten så rike som de var på 1950-tallet. Innbyggerne i Sør-Korea er 390 ganger rikere enn de var på 1950-tallet. Du skal identifisere forskjellen, så kommer det for meg ned til kompetent stat. Kina var mye fattigere enn Afrika bare for 40 år siden. Nå er Kina på europeisk nivå i nær alle målestokker for enten levealder eller utdanning eller hva det måtte være. Ja, hva er igjen forskjellen? Kompetent stat. Forskjellen er ikke demokrati versus diktatur, men kompetent stat. Og vi ser dette aller tydeligst i det som er hovedutfordringen i året 2021. Covid-19. Kina og Vietnam og Taiwan har 0,4 døde per million innbyggere. Kina har 5, New Zealand har 5, Australia og Singapore har 30. Vi som er europamestre har ganske mange flere, men altså USA og Storbritannia og alle demokratiets kjerneland har langt over 1000 døde per million innbyggere. Og i tillegg, det går mye bedre økonomisk i de landene som har håndtert koronaviruset best. Og hva er forskjellen igjen? Hva er forskjellen mellom Australia, New Zealand, Singapore, Kina, Sør-Korea, Vietnam, Taiwan og de vestlige demokratiene? Det er vanskelig å komme til noe annet, at det er kompetent lederskap og kompetent stat. Norge har gjort det mye, mye bedre enn mange andre land, fordi vi har hatt et mer kompetent lederskap enn mange andre europeiske land. Så la meg bringe inn det begrepet, kompetent lederskap, kompetent stat. Det andre er, som er lite i boka, etnisitet. For vi kan måle afrikanske lands demokrati på for eksempel hvor ofte holder valg, men den indre kjernen i nesten alle afrikanske lands demokrati er etnisitet. La meg ta Kenya som eksempel, for det er et land jeg kjenner godt. Det holdes frie valg, det er full ytringsfrihet i Kenya, det er organisasjonsfrihet, det er masse bra i Kenya. Men valgen har bare ett kriterium, etnisitet. 99% av alle Kikuyu stemmer på ett parti. 99% av alle Luo stemmer på et annet parti. Valget handler ikke som i Europa om høyre-venstre-motsetning, eller ideologi, eller klasse. Det handler ikke engang om lederne er kompetente. Det handler ikke om saker, utdanning, helse og økonomi. Det handler 100%
om etnisitet. Og det gjelder veldig mange andre afrikanske land også. Det er etnisitet som driver den politiske utviklingen, og stemmen selv i mer demokratiske land som Ghana er også i veldig stor grad basert på etnisitet. Og da vil et land ha alle de ytre karakteristika av et vestlig demokrati, men det mangler den indre kjernen av et vestlig demokrati. Og da er jeg litt i tvil om de kvantitative målemetodene vil ikke klare å fange inn etnisiteten som kjernen i det afrikanske demokratiet. Og diktaturet, selvsagt. Absolutt diktaturet også, veldig ofte en etnisk gruppe. Men hvis du tenker deg et land som har to grupper, altså 55% muslimer og 45% kristne, har to partier, vel, det muslimpartiet vil vinne alle valg. Det kan være frie valg, ytringsfrihet og alt, men det er bare religion som definerer, eller etnisitet som definerer politikken. Så tredje innvending, du er veldig glad for det nå og sa at du foretrekker den metoden som definerer et spenn med ekstremt brutalt diktatur, altså i Stalin eller Nordkorea i en ende, og et velfungerende demokrati, altså i Norge i den andre enden. Og grunnen til det er at veldig ofte, og også i noen av de ting du skriver, så forsvinner det. I en artikkel i VG så klarte du å plassere Singapores leder Lee Kuan Yew i samme avsnitt som Hitler og Stalin, som uttrykk for diktatur. Men Lee Kuan Yew ligner jo veldig mye mer på Erna Solberg eller Jonas Gahr Støre enn han ligner på Stalin eller Hitler. Mer bekjent har ikke Lee Kuan Yew drept et menneske hele sitt liv, i hvert fall er det veldig, veldig få. Det er han på linje med Erna. Men Stalin og Hitler drepte tusener av mennesker om dagen. Hitler drepte 5000 jøder hver dag. Det startet en krig som drepte 15000 russere hver dag. Så da å si at Singapore og Hitler og Stalin har noe til felles, blir veldig, veldig vanskelig for meg. Singapore står for verdens innbyggere som nær idealsamfunnet, et land som har gått fra verdens fattigste høl til verdens rikeste land i løpet av en generasjon, og som ikke er perfekt demokrati på noen måte, men et lett autoritært styre. Så la oss beholde denne skalaen, da blir det meningsfylt. Så til slutt så håper jeg vi kommer tilbake til det som er det aller viktigste, og det er demokrati i krise, og hvordan kan vi sikre demokrati for fremtidige generasjoner, for vi alle er enige om at demokratiet er den beste styreformen. Ja, takk, takk. Her har du jo fått mye skryt, Karl-Henrik, men også mye utfordringer. Kan begynne med dette med motbølger som Geir tok opp. Altså, er det en motbølge, og på hva måter er det, gir det seg til uttrykk? Og ser du noen internt i disse eventuelle motbølgene, noe som peker mer positivt, da, gitt at demokrati er målet? Så for å først ta måten motbølger da, ofte har blitt definert på i litteraturen, så har du gjerne da gått på å se på gjennomsnittlige endringer i verden over. Altså man tar et eller annet gjennomsnitt av demokratinivå i land, enten da teller alle stater likt, eller vekter for eksempel befolkningstunge stater mer, som Geir nevnte. Og diskusjonen da i senere år, og den har jo vært dels preget av noen veldig sånne klare, tydelige eksempler på regionalt viktige land, altså Tyrkia, Russland, Brasil i senere år, men også USA, ikke sant? Hvor i store, tunge og symbolrike land så har vi sett nedgang i graden av demokrati når vi bruker graderte mål, altså enten fra et ganske autoritært utgangspunkt eller fra et mer demokratisk utgangspunkt. Så når vi da ser på snittet av demokratisnittet verden over, litt forskjellig for litt ulike mål, så finner vi i hvert fall en utflating, og for de fleste mål også en nedgang, selv om den kanskje ikke er så stor og så tydelig i gjennomsnitt som det man får inntrykk av når man leser medier og de verste på en måte dommedagsprofetiene om demokratiets nedgang. Så er det et illevarslende moment som Geir var inne på, det er nettopp dette at tilbakegangen kommer i en del store, tunge og befolkningsrike land, mens en del mindre, ikke fullt så folkerike stater har hatt fremgang. Så det vil alltid være noen land som går i mer demokratisk retning, og andre som går i mer autoritær retning, men de mer autoritære dreiningene har kommet til tunge, tunge folkerike land. Og det er litt illevarslende, fordi når vi ser på de årsaksmekanismene som vi tror gjør at vi får sånne bølger, det at du får en sånn sammenhopning av mer autoritære bevegelser på visse tidspunkt, og gjerne i bestemte regioner i samme 10 år, så kommer det dels av spredning, altså at man
ser og lærer, for eksempel når det er en demokratibølge, så vil opposisjon og protestbevegelse lære av hva som foregår i nabolandene. Mm. Mens autokratene lærer jo også. Sånn, hva funker? Er det best her å gå ut som Stalin og henrette sine motstandere? Eller er det smartere å være en Lee Kuan Yew og undertrykke på litt mer subtile måter og antagelig drepe noen også, men ikke i den samme skalaen, så det kan vi også komme tilbake til. Jeg tror ikke Erna ville vært så veldig fornøyd med den sammenligningen med Lee Kuan Yew. Men så her er det læring. Det er en mekanisme som gjør at man får den sammenhopningen. Noe annet er jo de store, tunge maktene sin innflytelse. Altså hvis det er slik at Putin i Russland ser seg tjent med å ha mer autoritære regimer i nabolandene, heller enn fungerende demokratier, så kommer han til å bruke sine maktressurser på å prøve å øve innflytelse på landet rundt. Og dette er noe som er litt illevarslende, synes jeg, at mange av de store, tunge regionale maktene, Tyrkia kan også nevnes, går i mer autoritær retning, og kanskje da sterkere insentiver for å underminere demokratiet i mindre naboland. Og så har vi hele diskusjonen rundt USA, og det som vi kommer tilbake til i demokratiets fremtid. Så den globale påvirkningen, man kan si mye om USAs globale påvirkning opp gjennom historien, med støtte til kupp og så videre, ikke sant? CIA-drevne kupp, men fra 90-tallet etter Sovjetunions fall, så har både USA, for så vidt også EUs innvirkning på demokratiet i en del land i andre mindre land, både i Europa og andre steder, vært i stor grad en positiv innflytelse på demokratiet. Og hvis interessen for å støtte demokrati svekkes i en ledende supermakt som USA, så er det et illevarslende tegn. Så det vil jeg si, man kan diskutere i hvor stor grad har denne motbølgen allerede slått inn, men det at de store, tunge landene går nedover, det er noe som kan tyde på at vi enda ikke er ferdig med denne motbølgen. Ja, Når det gjelder dette med autoritære regimer som har interesse av å sørge for eller underminere demokrati i naboland rundt, ser man at det er en litt sånn... Hvordan vil du tolke denne debatten med indre anliggende? Så det er jo ofte oppe i debatt om for eksempel autoritære regimer, at vi skal prøve å påvirke andre lands indre anliggende, men motsatt da, altså at autoritære regimer blander seg inn i våre anliggende, for eksempel, i diskusjonen om Kina versus Vesten, for eksempel. Både Kina og Russland er jo veldig flinke på å prøve å påvirke politiske prosesser, spesielt regionalt, men også i land verden over. Altså, vi har hatt en rekke valg hvor spesielt Russland har vært veldig aktive med å prøve å gå inn på mer og mindre subtile måter påvirke disse valgene. Så innflytelse på andre staters anliggende er en viktig del av alle store staters utenrikspolitikk. Jeg tror en ting som er viktig å huske på her, når man får denne retorikken rundt det å blande seg inn og overstyre andre stater, det er jo viktige momenter, og vi har jo en lang og stygg kolonihistorie, for eksempel, som peker på at man skal ikke ta lett på den type argumenter. Når det er sagt, så er det jo verdt å merke seg at det ofte er nettopp i det autoritære ledernes interesse å fremheve denne suverenitetsnormen. I Afrika etter avkoloniseringen, for eksempel, måten OAU, eller Organization of African Unity, fungerte på, var en veldig måte å sette opp skiller, altså sterke grenser for ytre anliggende, nettopp for å sikre, som igjen fungerte, for å sikre lederne og regimene sin makt. På samme måte så vil man jo fort se at det er autoritære ledere som kritiserer vestlig demokrati eller vestlig innblandelse i politikken, og det synes jeg er viktig å huske på når da opposisjonen, for eksempel i et Hongkong, eller altså store folkegrupper, går til gaten og vil ha et mer demokratisk styre, så er det ikke helt åpenbart hva som er i interessen til denne innblandingen, om det går på tvers av folkeviljen eller ikke, og det er et viktig moment. Ja, jeg lurer på om du, dette med kompetent stat som Solheim tok opp, hva tenker du om denne innvendingen der? Altså, hva er viktigst, at staten er kompetent, eller at det er demokratisk styre? Jeg tenker det første som slår meg er at nettopp det Erik sa med viktigheten av å ikke trekke på enkle sammenhenger og si at verden er nyansert, det tenker jeg gjelder vel så mye i diskusjonen av sterke og svake stater som i diskusjonen av demokratier og diktaturer.
Altså disse sammenligningene, altså Madagaskar versus Sør-Korea, jeg kunne også trukket opp for eksempel Mauritius eller Botswana, som var noen av de fattigste områdene i verden da kolonistyret falt, og som utviklet seg relativt raskt, og i dag er i hvert fall Mauritius et relativt rikt land til å ligge utenfor mot standard OECD-landene, mens du har andre autoritære regimer, som si Kambodsja eller Laos, som har en lang autoritær historie, som fortsatt er kjempefattige. Så her finnes det veldig mye variasjon. Og akkurat når du kommer til demokratier versus diktaturer, så er en av kjennetegnene i data, hvis du ser på fordelingen av økonomisk utvikling, så er det enorm variasjon blant diktaturene. Så noen treffer, så østasiatiske land har vært nevnt, og hatt en rask industrialisering, høy vekst, mens i veldig mange tilfeller så er det stagnasjon og tilbakegang, og den tilbakegangen kommer i mye større grad i autoritære regimer. Og så når det gjelder stat, så er det jo en hypotese som vi må teste empirisk, og vi kan også trekke opp, altså jeg synes covid-opplistingen i og for seg illustrerer det. Altså, vi kan godt peke på kompetent lederskap i New Zealand. Jeg tror også det ville vært vanskelig hvis vi skal se på statsstrukturene og styringen i et land. Før covid så ville vi neppe sagt at Sverige var vanstyrt. Så her blir det litt lett å post-hoc-rasjonalisere. Altså man ser på et utfall, og så tenker man kompetent eller ikke kompetent. Hvis vi ser systematisk på ulike mål på altså graden av statskapasitet, så har det også enorm variasjon i hva slags vekst du får i land med høy grad av statskapasitet. Så i noen av så bruker denne effektive staten virkemidlene sine til å drive økonomisk utvikling, bygge skoler, investere i infrastruktur som er produktivitetsfremmende. Når det er i ledernes interesse, så er en effektiv stat et veldig effektivt virkemiddel. Men i mange andre tilfeller så har effektive stater blitt brukt til å gjennomføre alt fra folkemord til å kanalisere ressurser på svære prosjekter som ikke har gitt økonomisk gevinst. Så det blir litt selektivt. Ja, for en vanlig kanskje sånn innvending, eller dette du nevner, dette med investere i infrastruktur og skoler og drive økonomisk utvikling, altså en sånn kanskje litt sånn enkel innvending kan jo være at demokrati står i veien for utvikling, altså at man ikke får til at suboptimale investeringer og at kommunestyret så krangler og så legger de skole der det er lengst fra folk og så videre, eller at demokratiet på en måte står i veien da. Ser du noen sammenheng der? Ja, jeg gjør det altså, og det er viktig å ikke rosemale hvordan demokratier fungerer. Jeg tror en av de argumentene som har vært oppe i denne litteraturen her ligner jo litt på det vi har snakket om nå, altså det med at autoritære regimer, når de først bestemmer seg for noe, så er det færre begrensninger på hva regjeringen eller hva lederen kan få gjennomført. Så det å ha reformer som blir duret gjennom med stor hastighet, hvor man får til massive investeringer, man kan bygge en svær dam og flytte på 2 millioner mennesker uten å få protester eller tape neste, man får protester, men man taper ikke makten ved neste valg. Det er noe som en demokratisk leder aldri vil finne på, for da taper du, da er du på arbeidsmarkedet neste gang. Så det går saktere med reformene, men det har også ofte noen verdier, fordi noen ganger så kjører disse autoritære regimene gjennom reformer som slår helt feil. Så det store spranget fremover er et kjempeeksempel på det. Effektiv implementering av det som et forsøk på industrialisering, men som bare slår fullstendig feil. Så noen ganger er det greit å være litt sånn, være skilpadden og ikke haren også. Ja, vi kan begynne med Solheim, du bar med ordet. For 50 år siden så var Asia fattigdommens kontinent. Nesten all fokus for fattigdom var på Asia. Nå er nesten hele Asia, med noen få unntak, der. Mens Afrika, som for 50 år siden var gjennomsnittlig rikere enn Asia, fortsatt er igjen i fattigdom. Det er for meg et helt fundamentalt spørsmål, og der kommer spørsmålet om kompetent stat inn som hovedsvaret på det. Og det er jo ikke sånn at du kan ta bare enkeltstående eksempler. Nei, nesten hele Øst-Asia, uansett samfunnssystem, har vokst veldig. Nesten hele Afrika, unntatt veldig små land som Mauritius og Botswana med 2 millioner innbyggere hver, har forblitt i ekstrem fattigdom. Og det spørsmålet
er også viktig. Det er ikke identisk med spørsmål om demokrati eller diktatur, men det er også et veldig, veldig viktig spørsmål å besvare. Og da er igjen spørsmål om kompetent stat, som kan regulere markedet, fremme egen industri, bygge ut den infrastrukturen som må til, er ganske, ganske grunnleggende. Men vi bør ikke blande sammen alle diskusjonene nå. Nei, vi kan la Karl-Henrik svare på det, og så går vi videre til Geir. Og bare for å si om covid-19, at det er klart at i ettertidens litteratur, for det er, så kommer dette til å bli et helt fundamentalt spørsmål, for vi, nesten all litteraturen som spør hvorfor kom mennesker sammen i å danne stat, så er det to svar egentlig. Man trenger en beskyttelse mot ytre fiender, krig, og man trenger en beskyttelse mot de store interne fiender, flommer, jordskjelv, ting som kan ødelegge livet ditt, og som du bare kan løse i fellesskap. Og covid-19 er jo nettopp et sånt ytre sjokk for et samfunn. Så da se på hvordan noen land har klart å løse det så fundamentalt mye bedre enn andre, kommer til å, i ettertids litteratur, å bli viktig. Og la oss tenke oss at vi snudde dette rundt, la oss si at vi i Vesten hadde håndtert covid-19 veldig mye bedre enn Sør-Korea, eller Singapore, eller Australia, eller New Zealand. Det ville vært proppfullt av artikler i vestlige medier hvor vi slo oss helt på bryst om hvor fantastiske vi er. Jeg kan fortelle det, folk i Asia har lagt merke til dette. Du snakker ikke med en kineser eller singaporeaner eller sørkoreaner som ikke har lagt merke til hvor mye bedre de har håndtert covid-19 enn USA. Så den videre diskusjonen i verden kommer dette til å være helt fundamentalt. Jeg kan bare legge inn en replikk der egentlig også, fordi i det samme åndedraget da, som vi snakker om kompetent stat og indre fiender, så må vi også legge til at det er mange kompetente stater opp gjennom historien som har bygget på et annet indre fiendebilde enn flommer og naturkatastrofer, ikke sant? Så i den store diskusjonen her, så er det klart at uttrykket kompetent stat i vår tid kanskje betyr noe annet enn det har gjort opp i det historiske perspektivet. Og at det å bygge en kompetent stat også selvfølgelig, det ligger tunge faremomenter her. Fordi det å bygge stat, en kompetent stat på et stort territorium for eksempel, historisk sett, har jo ofte vært ensbetydende med at det er noen grupperinger, og det kan jo til og med være etniske grupperinger, som motvirker denne bevegelsen av byggingen av den kompetente staten, og dermed er altså inni en dynamikk som er autoritær, og som egentlig også definerer en gruppe mennesker internt som indre fiender. Ikke sant? Ja. Ja, flott. Da kommer det er dette med kompetent stat, ja. Men Geir tok opp igjen dette med etnisitet som Erik. Kan få si noe om det med kompetent stat? For ja. Jeg tror også når eksemplene, så dette med, jeg tror det er viktig her som for demokrati at vi tenker gjennom hva vi mener presist med en kompetent stat. Jeg tror det er alt for lett, og når man ser noe som går veldig bra, og trekker slutningen at her er det en kompetent stat bak. Når det kommer til de østasiatiske landene, så er det også verdt å merke seg at det er veldig mange andre alternative forklaringer som har blitt trukket opp gjennom historien, alt fra kulturelle forklaringer til sterke partier, til liksom eksterne sikkerhetstrusler. Så det er ikke sånn at vi kan liksom isolere statens rolle her. Mm. De studiene som har da sett på veldig konkrete, for eksempel om det er meritokratisk rekruttering til byråkratiet, rekrutterer man venner eller de mest kompetente folkene, så ser du på, leder det til mer økonomisk vekst? Der er det veldig mye mer usikkerhet også rundt det. Så jeg synes det rett og slett blir for enkelt å peke på den kompetente staten som den generelle nøkkelløsningen. Jeg tviler ikke på at det har den kompetente staten kan brukes til å fremme utvikling i de riktige hender. Mm. Men veldig ofte så leder det ikke til det, og ofte er det også andre ting ved disse samfunnene som trekker i retning av utvikling, og spesielt sterke partier. Er, tror jeg er veldig, veldig viktig for å forstå utviklingen i mange asiatiske land. Ja. Dette med etnisitet som Solheim, hva er en kommentar til den innvendingen der? Altså det er de dataene som jeg trekker på i boka, der snakker vi, det er jo veldig, veldig mye vi kan diskutere. Politikk er så mangt, og det er veldig mange forskjellige måter demokratiet fungerer på. Skillelinjene er forskjellige. Så skal det sies at det er veldig mye kvantitativ forskning på stemmegivning i afrikanske land, hvordan politikken fungerer der, som også gir et mer nyansert bilde av at det er forskjeller mellom land, i hvilken grad etnisitet egentlig styrer. Så det er noe et moment, men det er klart etnisitet er viktig for stemmegivning og partidannelse i mange land. Og der tenker jeg at hvis vi da skal tenke hvordan fungerer demokratiet i et sånt etnisk heterogent samfunn, så er det viktig at vi ikke måler opp mot et ideal. Det er ikke relevant å måle et etnisk heterogent demokrati mot et idealdemokrati, eller Norge for den saks skyld, men hvordan ville et autoritært styre ha fungert.
Og det er jo ofte man kan peke på et land som Syria, for eksempel. Altså, det er jo veldig mange eksempler på der hvor du har autoritære stater som er knyttet til en bestemt etnisk gruppe, hvor du får en hel rekke uheldige, for å si det mildt, utfall, altså både med tanke på økonomisk politikk, men også, ikke sant, konflikter. Så demokratiet, selv om det er veldig rotete, og man stemmer på partier som, hvor det er mye etnisk tilhørighet, så er det i hvert fall et rammeverk for å komme sammen for å løse konflikter på en fredelig måte, og muligheter for å prøve å kaste en regjering ved neste valg. Så det er komplisert, og det er vanskelig å få demokratiet til å fungere godt, men alternativet er ofte langt verre, spesielt i stater med sterke etniske spenninger. Geir, du hadde en kommentar til det. Ja, jeg hadde en kommentar, og jeg hadde også et spørsmål egentlig, fordi igjen så er det jo helt legitimt at Erik Solheim tar opp dette med etnisitet, ikke sant? Men i denne boken så leser jeg det nærmest som en underliggende variabel, som man egentlig ikke kan si så veldig mye om i forhold til hvordan demokratiet utvikler seg. Og det er klart at det finnes jo flere nasjonale stater som bygger opp politiske systemer som de ikke ønsker skal være bygget på prinsippet om etnisitet, fordi det er komplekst, og det er vanskelig, og det vil kunne føre til, ja, utfordringer for staten når det gjelder statens enhet og dess like. Men jeg hadde et spørsmål til deg, Karl-Henrik, når det gjelder dette med moderniseringsteori. Fordi Lipsetts moderniseringsteori kan jo også leses som en veldig sånn enkel kausalfunksjon, ikke sant? Altså jo mer økonomisk vekst, jo per innbygger BNP, jo større muligheter for demokrati, demokratisering, alle disse verdiene som vi da ofte assosierer demokratiet med, medbestemmelsesrett, deltakelse, frie valg, rettferdige valg, og så videre, og så videre. I boka di så nyanserer jo dette kraftig, ikke sant? Det finnes jo også, dette med økonomisk vekst er jo også på mange måter et legitimitetsgrunnlag for autoritære stater, ikke sant? Sånn at de kan ofte da, igjen for å bruke en annen type variabel enn i demokratitenkningen, begrunne sin legitimitet med at vi sikrer økonomisk vekst, vi moderniserer, og dermed så kan ikke vi forstå hvorfor det er slik at noen skal fortelle oss hvordan vi skal styre landet vårt fra utsiden. Alle disse tingene som har med organisasjonsfrihet, ytringsfrihet og demokrati å gjøre, ikke sant? Så igjen var jeg litt nysgjerrig på hvordan du leser moderniseringsteori qua motbølgene. Altså, finnes det en klok og, kan man si, forskningsbasert lesning av dette, eller er det noe som vi er nødt til å se nærmere på? Det var et veldig, veldig godt spørsmål. Ja. Kan si, jeg har ikke tenkt så veldig grundig gjennom akkurat det med moderniseringen, fordi det har jo vært økt økonomisk utvikling i veldig mange deler av verden de seneste ti årene. God vekst også i Afrika, Asia har vært nevnt. Og det er klart, hvis man skulle følge den moderniseringsteorien, som da i sin veldig enkle form, hvis man skal liksom gjøre det sånn som jeg gjør på forelesningen på bachelor på Blindern, så setter jeg opp en sånn bokser og piler, ikke sant, og økonomisk utvikling som fører med seg urbanisering, utdanning, endring i klassestrukturen, som legger til rette for et demokrati, og da skal man forvente demokratiske overganger. Og så er det, som du nevner, Geir, det er veldig mye mer komplekst. Så det man ser veldig klart i dataene er at hvis du først har på plass et demokrati, hvis du først er demokratisk, så bryter disse demokratiene mye sjeldnere sammen i rike land enn i fattige land. Det er veldig vanskelig å få demokratier til å overleve og fungere i fattige land. Det er noen utfordringer der som er vriende, og sannsynligheten for en overgang er mye høyere. Men dette med overgangen til demokrati eller økt demokratisering, der kommer blant annet dette, det du nevner med legitimitet inn. Altså, det er helt klart at hvis jeg hadde vært i det kinesiske kommunistpartiet, så ville jeg vært fryktelig redd for en økonomisk krise, en skikkelig dramatisk nedgang. Både fordi mye av regimens legitimitet henger på økonomisk utvikling, men også på grunn av en del andre mekanismer, som masse arbeidsledige mennesker som blir fattigere, for eksempel, er en utfordring for et hvert regime. Så det vi ser i dataene er at sannsynligheten for enhver form for regimeendring synker når du har høy grad av økonomisk utvikling. Så i rike land så bryter regimet veldig sjelden sammen. Ja. Men så kommer nyansen inn. Når de først bryter sammen, enten fordi en leder dør, eller fordi det kommer en eller annen krise som gjør at det blir en sånn, her er du innfløkt, så det kommer en regimeendring. Ser vi at i disse rike landene så har da sannsynligheten for at du bytter ut diktaturet med et demokrati, i stedet for å bytte ut diktaturet med et annet diktatur,
den er mye høyere. Så rike diktaturer er mye mer stabile enn fattige diktaturer. Når de rike diktaturene først bryter sammen, så er det et mulighetsvindu for å få på plass demokrati. Og de balanserer omtrent ut, sånn at du ikke ser noen sånn kjempesterk sammenheng mellom økt inntektsnivå og sannsynligheten for demokratisering. Bare et spørsmål du har nevnt eller, noen ganger nå, Karl-Henrik, dette med at rike land ikke kollapser eller går i autoritær retning, men hva med fordeling da? Du er her hos Civita, men man må snakke litt om ulikhet også. Og det er det. Og der er min tolkning, og igjen så må jeg minne om at her er det så mange forskningsbidrag å henge hatten sin på, og ulikhet kan være ulikhet i så mangt, ikke sant? Inntekt, land, så her avhenger, og mellom grupper eller mellom individer, så her avhenger det litt av akkurat hva slags type ulikhet vi ser på. For eksempel dette med ulikhet mellom etniske grupper som har vært nevnt, ser ut til at når det er høy grad av ulikhet der, så ser det ut til å være dårlig for demokratiet, for å si det enkelt. Men stort sett når vi ser på denne, for her er det veldig mange sterke statsvitenskapelige teorier som ser veldig sånn forlokkende ut, som sier at lav grad av ulikhet skal få demokratiet til å fungere godt og være bra for demokratiet, og demokrati skal igjen redusere ulikhet. Her er ikke dataene så klare, altså. Veldig mange demokratier, som hvis man tar den effekten av demokrati på omfordeling og ulikhet, så er det at i veldig mange demokratier så klarer de politiske elitene å enten jo danne allianser med ulike folkegrupper eller sikre seg innflytelse gjennom bestemte institusjoner og på en måte holde fordelingen på et relativt moderat nivå, sånn at du har ikke den voldsomme sammenhengen mellom demokrati og omfordeling som man skulle forvente ut fra standard statsvitenskapelige og økonomiske teorier. Det er mange, mange grunner til, men at elitene ofte liksom kupper demokratier og kjører en politikk som ofte sikrer en lav grad av omfordeling, det er en ja. Sammenheng. Interessant. Du skal få ordet, Solheim, men vi begynner å nærme oss, eller vi har kvart av 20 minutter igjen, og vi skal jo også prøve å diskutere dette med demokratiets fremtid, så vil jeg gjerne at du nevner litt om det, og at alle tre egentlig reflekterer litt over dette med at man diskuterer jo her mye på resultater, hva er det de autoritære eller de demokratiske landene som gir gode resultater, men er det ikke også en viktig verdi, altså demokrati i seg selv da, altså personlig så vil jeg heller leve i et land med litt høy dødelighet for covid enn i et autoritært land med lav dødelighet for covid, men det kan jo kanskje problematiseres, det standpunktet også. Nå er vi inne på akkurat kjernen i fremtidsdiskusjonen, for paradokset er jo at USAs demokrati har nå vært utsatt for det største trusselen siden borgerkrigen på 1860-tallet, slik jeg kan se det. Fordi nazismen kunne ikke true USA, det kunne bare true resten av verden. Så hva kan det komme av i en periode hvor arbeidsløsheten i USA har vært nær null, og hvor fattigdommen i USA er drastisk redusert? Det er ikke sånn at de rikeste har blitt veldig mye rikere, men det er ikke sånn at de fattigste i USA har blitt fattigere. De fattigste i USA har blitt veldig mye rikere de siste tider. Men derimot er det en betydelig hvit middelklasse og hvit arbeiderklasse, spesielt på bygdene i USA, som føler seg til sidesatt. De er heller ikke blitt fattigere. De har også blitt rikere, men de har blitt relativt sett mye mindre rikere enn de fattigste og de rikeste. Og nå er vi altså inne i en veldig, veldig farlig tid for demokrati, slik jeg ser det. Polariseringen intern, spesielt i USA, men du ser betydelig trekk av det samme i Europa også, stiller spørsmålstegn ved demokratiets fremtid. Donald Trump fikk 90% av stemmene, og nesten alltid over 80, på landsbygda i Oklahoma, eller West Virginia, eller Kentucky. Han fikk 10% av stemmene i San Francisco, eller på Manhattan. Altså, det er en absolutt polarisering. Alle stemte på Donald Trump på landsbygda i Oklahoma. Ingen stemte på Donald Trump i San Francisco, for å si det veldig, veldig enkelt. Og dette forsterkes så veldig gjennom polariseringen som kommer av sosiale medier, spesielt algoritmene, som gjør det mulig for deg å få en algoritme som gjør at du bare får samtlige dager i året bekreftet dine synspunkter. Og jeg kan gå inn på min algoritme, hvor jeg bare får fotballresultatet om Tottenham og Vålerenga, bare får de matrettene, indisk mat som alle vet jeg liker, alle får bekreftet de bøkene som jeg ønsker å lese, ikke får et eneste tips med en bok med et annet syn, og bare får høre de politikerne jeg liker. Og dette er jo noe EU er veldig opptatt av. Så jeg vil si at den fremste demokrati
forkjemperen i verden i dag, kanskje er Ursula von der Leyen, EUs leder, som altså stiller spørsmål om hvordan kan vi redde demokratiet i Europa ved blant annet å tvinge de store tech-selskapene til å offentliggjøre sine algoritmer, slik at vi kan se hva de bygger på, og dermed stille spørsmålstegn ved dem, og for eksempel forhindre denne absolutte polariseringen hvor du bare får dine egne nyheter hele tiden. Og hvis vi ikke stiller disse spørsmålene, så vil demokratiet være i fare. Det eneste alternativet til demokrati med appell i verden i dag, er det vi kan kalle den østasiatiske modellen. Ingen i verden ser til Russland for en modell. Kina, Vietnam, Singapore har brakt enormt fantastiske resultater til sin befolkning, men de forsøker ikke å eksportere noen modell. Forsøker ikke å prakke sin modell på resten av verden. Derimot så ser resten av verden og spør, er det vestlige systemet best, eller er det østasiatiske systemet best? Og da må vi klare å levere. Hvis ikke, så vil over tid vi få problemer. Men i alle fall, splittelsen i Vesten, sosiale medier som forsterker dette, og spørsmålet om vi i våre demokrati klarer å levere resultater for innbyggerne, det er det speil vi må sette opp, og så må vi begynne å svare på de spørsmålene og løse dem. Og EU er nå i spissen, som jeg kan se det, for å prøve å løse dem. Geir, har du noen, er du enig i det som Solheim er at rekker opp som sånn utfordringer for demokratiet? Jeg er så skeptisk, eller så pessimistisk på demokratiets vegne. Jeg tolker jo egentlig situasjonen i USA litt annerledes. Det er klart at det er en splittelse der mellom det urbane og det rurale i USA. Men den debatten som vi ser kanskje internt spille seg ut i USA nå, handler jo også om USAs rolle i det å liksom løfte det vestlige, så å si. Altså at det er egentlig en slags type intern utmattelse i USA, at de hele tiden skal løfte disse store prinsippene som demokrati på verdensnivå. At de forventer at det er litt mer drahjelp å få andre steder fra, for å si det sånn. Men når det er sagt, så tror jeg det er viktig å huske på, igjen da, for å vende tilbake til boka di, Karl-Henrik, at hvis vi bruker disse finkornede lesningene av hva et demokrati er for noe, så er det lettere for oss å skille liksom snør fra bart, da, for å bruke et litt vulgært uttrykk. At vi på en måte kan forstå at når det går tilbake med organisasjons- og ytringsfrihet, så er ikke det nødvendigvis ensbetydende med at folk mister muligheten til å utøve stemmerett, for eksempel. Altså at vi rett og slett kan se at det har gått fremover når det gjelder utbredelse av stemmerett. Det går nedover i noen land når det gjelder konkurranse, altså valgenes realitet, den reelle konkurransen i et valg. Men viktige faktorer som organisasjons- og ytringsfrihet, naturligvis mer fokus på det. Men generelt sett, og det jeg leser jo hele den poliarki-undersøkelsen på det viset, nemlig at det har gått fremover når det gjelder det egalitære prinsippet, og når det gjelder generelt også dette prinsippet om at ledere skal velges. Så her kanskje dette som er bidraget, altså bokens reelle bidrag, altså vi går vekk fra den dikotome lesningen av demokrati versus diktatur. Vi kan kanskje forstå til og med at autoritære stater også produserer en type legitimitet som vi kan knytte til andre elementer av demokratiteori, sånn som moderniseringsteori som jeg nevnte. Men det viktige fokuset her må jo være nettopp disse finskala lesningen av demokrati. Hva er det egentlig? Ytrings- og organisasjonsfrihet, det står for meg som veldig, veldig sentralt, og jeg tenker at veldig mye av fremtiden vil handle om det. Naturligvis så må vi også da skjele til betydningen av sosiale medier og det deliberative demokrati, ikke sant? Fordi det er klart at selv om man har dette kommentardiktaturet, måtte jeg på å si, altså de som ønsker å ytre seg i kommentarfeltene på en måte som overhovedet ikke har noe med deliberasjon å gjøre. Her skal man bare lufte sine meninger, og det øyeblikket den type ytringer får gjenklang på statsledernivå, så kan jo merkelige situasjoner oppstå, for å si det rett ut. 6. januar 2021 må jo stå som et merkepunkt for akkurat den saken. Ja, vi fikk ny mikrofon til Solheim. Han snakket litt nedsettende om Russland og ble muta, men nå har vi en ny mikrofon. Men dette med organisasjon og ytringsfrihet som Geir tar opp her, hvor viktig er dette for å bevare demokratiet?
Karl-Henrik? Både organisasjons- og ytringsfriheten som Geir peker på, men også den polariseringen som Erik peker på, er veldig viktige momenter for at et demokrati skal kunne fungere etter kjerneprinsippene sine. Altså, og Geir har helt rett i dette med at det vi har sett i de senere årene er at mediefrihet, organisasjonsfrihet, sivilsamfunnets levekår er noe av det som bikker først når et land, når graden i et demokrati begynner å svekkes. Og så etter hvert så er det da større fare for at det skjer ting med valgene og hvordan de fungerer. Og jeg tenker at det er viktig å tenke på at dette her, det er ikke bare viktig i seg selv å ha ytringsfrihet og muligheten til å danne organisasjoner, nye partier for eksempel. De spiller også ekstremt viktige støttefunksjoner for at demokratiet og valgfunksjonen skal kunne fungere som antydet. Så når du da ikke har mulighet til å diskutere fritt problemet med regjeringens politikk uten å være redd for eget liv, du begynner å selvsensurere, du ikke får lov til å danne et eget parti eller en organisasjon i sivilsamfunnet som peker på når regjeringen gjør noe feil, så slutter etter hvert denne konkurransen og makten å fungere sånn som egentlig er ment å skulle i demokratier. Så det er en av grunnene, tror jeg, til at det er faretruende når man ser at det begynner å bevege seg. Og polariseringen er også åpenbart en sterk utfordring, en viktig utfordring for demokratiet. Her har det blitt gjort veldig mange spennende nye studier, inkludert survey-eksperimenter av forskjellige velgere. Altså, når du har høy grad av polarisering og man befinner seg langt unna hverandre politisk, er du da villig til å tråkke på noen demokratiske normer for å få din mann eller kvinne ved makten? Og svaret er ja. Altså, i forskrekkende stor grad ja. Så det er ikke lett å få et demokrati til å fungere, og det er veldig mange utfordringer. Det amerikanske demokratiet har vært satt på en enorm prøve og er enda ikke ute av skumle farvannet. Samtidig så bør vi huske på at når vi ser på hvor resistente er forskjellige politiske systemer, så er demokratier, når du sammenligner med alternativene, ekstremt resistente. Det ligger noe med omstillingsdyktighet i et demokrati, det at du kan kaste velgere som ikke fungerer. Donald Trump, han fikk riktig nok veldig mange av stemmene på landsbygda i Oklahoma, men han ble nå en gang kastet. Hadde man fått en Donald Trump i, si for eksempel Kina, så ville det vært veldig mye vanskeligere å kvitte seg med han, med de konsekvensene det har. Så det er en del sånne kalibreringsmekanismer som slår inn i demokratier, som ofte gjør at de også omstiller seg, og kanskje er litt trege, sånn, de er ikke de raskeste ut av startblokka, men de er ganske levedyktige og omstillingsdyktige på sikt, når vi sammenligner med andre alternativer. Så vil jeg kanskje også nevne at det med at Kina ikke eksporterer den østasiatiske modellen er en sannhet med modifikasjoner. De gjør det kanskje på litt andre måter, men det er jo et stort kinesisk diplomati mot Afrika, for eksempel. Så det er en del aktiv promotering der også, mellom disse to ulike modellene som Solheim nevner. Ja, Solheim. Nå har vi siste uke hatt militærkupp i Myanmar, men militærkuppenes tid er jo all hovedsak over. Det vi har sett de siste årene er jo, hva man kaller det, en indre gradvis destabilisering av demokratiet i Russland, i Tyrkia, i Ungarn, for å nevne noen land. Polen, andre land kan nevnes. Ja, de amerikanske institusjonene er sterke, men vi må jo formode at USA antagelig er det landet med de sterkeste motinstitusjonene for et sånn gradvis indre kupp. Men USA hadde delstatene, det hadde media, det hadde domstolene, det hadde veldig sterke motkrefter mot Trumps indre kupp. Likevel var han ikke så veldig langt fra å bli gjenvalgt. Og slik jeg ser det, er han i dag den mest sannsynlige republikanske presidentkandidaten i 2024. Han kontrollerer med all mulig sannsynlighet den republikanske nominasjonsprosessen til guvernører, til representantenes hus og til senatet i 2022. Så hans maktposisjon er fortsatt veldig, veldig sterk. Kan hende jeg er for pessimistisk, kan hende at USA vil komme greit gjennom dette, at Biden klarer å forene Amerika. Men vi kan i alle fall ikke ta det for gitt. Og da må vi stille oss spørsmålet, hvordan bygger vi motkreftene mot denne formen for indre kupp, for demokratiet i Vesten er bare truet innenfra. Det er ikke truet utenfra, ingen som kommer til å prakke på oss noen annen modell. Det er om vi klarer å håndtere demokratiet og forsterke det og bygge det i årene fremover, som er prøven. Og USA er antagelig viktigst fordi så mye av demokratiet i verden, USA var den første store land som var noe som kan kalles som demokrater, selv om de hadde slaveri på det tidspunktet, og kvinner ikke hadde stemmerett og mange ting, men likevel en demokratisk grunntanke. Men det andre senteret for demokratiet er Europa og EU.
Og Norge og de små landene i Europa er nødt til å finne sammen i et samarbeid med EU hvis vi skal klare å forsterke demokrati i Europa. For å ta det ene eksempelet, Norge er ikke i minste lille nærhet av å kunne regulere internett og de store tech-selskapene. Få dem til å betale skatt, eller få dem til å legge sin algoritme på en sånn måte at det fremmer og ikke ødelegger demokratiet. Bare EU kan gjøre det i Europa. Da må vi finne et samarbeid med EU om hvordan vi skal få det til. Ja, det bringer meg inn på et spørsmål fra Facebook om internasjonale organisasjoner, hva slags betydning de har, og internasjonale systemer for menneskerettigheter. Hva slags betydning har det for å beskytte demokratiet eller videreutvikle demokratiet? Med nærmere slutten, jeg har bare 5 minutter igjen, men vi kan begynne med det, Karl-Henrik. Hvor viktig er dette? Altså for å knytte det spørsmålet opp mot noe Solheim nettopp sa, dette med at trusselen kommer gjerne innenfra valgte ledere, det har vært trenden i de siste 10 årene, så vi er nødt til å fokusere. Det er den største trusselen, selv om kupp også har gått i bølger historisk og kan komme tilbake igjen, det er ikke sikkert helt dødt, men det er den viktigste trusselen. Og da er jo spørsmålet, hva kan internasjonale organisasjoner og normer ha å si for det? Det er veldig lett, igjen, sånn som i demokratiet, så er det gjerne lett å peke på hvor internasjonale organisasjoner ikke fungerer, ikke sant? Hvis man måler opp mot et ideal, altså at FN står der tannløst og ikke får gjort noe, og man har ikke direkte myndighet til å intervenere ofte med visse unntak, ikke sant? Hvis noen går gjennom i Sikkerhetsrådet. Men det kan allikevel spille en viss rolle. Altså nettopp disse gradvise selvkuppene, som jeg kaller det, hvor valgt leder tilranner seg makt litt etter litt, byggende domstolene, byggende mediefrihet, etter hvert tilter valgsystemet sånn at det nesten er umulig å ikke bli gjenvalgt. Her er det snakk om små, gradvise skritt, hvor du tråkker over en hel del lysere linjer underveis. Og der kan internasjonale organisasjoner og forskjellige organisasjoner være viktige. Både fordi de setter opp veldig klare normer, de kaster et søkelys på ledere som bryter disse normene, og setter opp klare retningslinjer for hva som er greit og ikke greit. Fordi det er ikke alltid så lett å si. Altså når smarte ledere gjør gradvise steg, det er ikke så lett å si når Viktor Orbán tråkket over linja. Men at han har gjort det, det er det ikke noe tvil om nå, sett i etterkant. Og der kan internasjonale organisasjoner og regler og normer være viktige, både fordi de setter opp noen sånne klare grenser som vi kan måle landene etter, men også fordi de er flinke til å sette søkelys på og kaste fokus på overtramp. Geir, du hadde bare ordet, men vi må kort nå, for nå nærmer oss klokken. Ja, jeg tror at i vår del av verden, altså den europeiske konteksten, så vil disse normpådriverne, altså de internasjonale organisasjonene, være viktige. Og viktigere, kanskje, nettopp fordi man kan se denne erosjonen i organisasjons- og ytringsfrihet i noen nye medlemsstater. Da er det viktig at man på en måte fletter disse organisasjonene sammen, og at man har en reell påvirkning på disse statene. Ikke bare den påvirkning som heter liksom kausalitet, dersom hvis, men også den positive påvirkningen. Det tror jeg er viktig for det europeiske kontinentet fremover. Og når det gjelder USA, så mener jeg at rettssystemet og selve altså det grunnlaget som USA hviler på, det er såpass sterkt at jeg vil ikke tro at muligheten for noe autogolpe eller noe selvkuppe er en mulighet i USA i det hele tatt. Bare det at Donald Trump har forsøkt å bruke rettssystemet nå etter at han tapte valget, viser at rettssystemet faktisk kan demme opp for den type prosesser. Jeg tror at USAs system der er sterkt og solid. Men det betyr ikke at vi i den europeiske konteksten ikke må fokusere på nettopp normpådriverne og de store organisasjonene, at vi klarer å bygge organisasjoner som er sterke nok til å sikre at demokratiet også har en fremtid i vår del av verden. Du skal få ordet helt til slutt, Karl-Henrik, min første Solheim. Du hadde en kommentar, og så lurte jeg på om du også kunne svare, siden du har vært tidligere leder i SV. I innledningen på boken så skriver Karl-Henrik om hvordan ideologi kan påvirke hvordan man ser på demokratier og diktaturer. Ser du noen utfordringer der? Du snakker relativt varmt om Kina, for eksempel. Motkreftene for å ta USA, vi klarer ikke å ta alle debatter samtidig. Jeg kommer veldig, veldig gjerne tilbake til en debatt om Kina, men jeg tror vi får ta en debatt om USA nå, for det er trussel mot demokrati hos oss kommer innenfra. Det er riktig at motkreftene mot Donald Trump og undergravning av demokrati i USA var sterke. Domstolene
media og delstatene, det at California kunne, til syvende og sist hadde Donald Trump veldig liten innflytelse i California. Så det er sterke motkrefter, og det er også riktig at den type motkrefter vil ikke eksistere i for eksempel Kina, dersom Kina skulle få en leder à la Donald Trump. Men samtidig må vi også se på hvilke viktige institusjoner Donald Trump klarte fullstendig å ta, legge under seg. Det republikanske partiet, det mest ærerike partiet i amerikansk historie, stiftet i Wisconsin i 1864 for å bekjempe slaveriet. Kom sammen med ett formål, ødelegge slaveri i Amerika, og har en historie med veldig mange fantastiske ledere gjennom 150 år. Det partiet ble totalt virkemiddel for én person og hans personlige ambisjoner. Og motkreftene av det partiet er har vært nesten lik null. Så la oss ikke undervurdere faren for indre kupp. Demokrati i Europa er ikke truet fra Ungarn. Jeg liker ikke Orbán, men han kan ikke true demokratiets fremtid i Europa. Demokratiets fremtid i Europa står og faller med USA og med de store, tunge landene, altså Tyskland, Frankrike. Klarer vi å sikre demokratiet der, så har demokratiet en lang og trygg fremtid. Og derfor må vi fokusere på det. Og den største trusselen mot det, som jeg kan se mot det, er denne polariseringen, hvor vi slutter å snakke sammen, for demokrati er jo ikke bare et styresystem, det er også en kultur. Hvis ikke jeg kan vise respekt for en fra Fremskrittspartiet, og en fra Fremskrittspartiet kan vise en respekt for oss, så vi ikke kan ha noen form for dialog, da er demokrati i alvorlig trøbbel. Og det kan vi i Norge, men dessverre er det nå sånn i USA at man ikke kan det, i hvert fall i betydelig grad ikke kan det. For eksempel en veldig enkel måling er: kan du tenke deg at dine barn gifter seg med en fra det andre partiet? For 30 år siden sa nesten alle demokrater og andre republikanere: det er ikke noe problem, jeg er demokrat, men hvis min datter gifter seg med republikaner, helt fint. Nå er det altså en stort antall, halvparten av alle republikanere sier at det er et stort problem hvis mine barn gifter seg med en fra det andre partiet, og en tredjedel av alle demokrater sier at det er et problem. Da er vi ferdig med å skape en polarisering, og vi sitter i hvert vårt ekkokammer på nettet og får bare bekreftet våre holdninger, og det er vi nødt til å gjøre noe med. Ja, det har kommet noen spørsmål fra nett, men siden vi er så opptatt av ytringsfrihet her, så vil jeg bare oppfordre til å sende en mail til Carl-Henrik. Det var noen spørsmål som kom direkte til han som ikke rekker her nå. Du kan jo bare få helt på kort slutt takke for deg og si hva du mener er det viktigste for å bevare demokratiet, Carl-Henrik. Det burde jeg hatt en one-liner på. Nei, tusen takk for en veldig, veldig spennende debatt. Vi har vært innom veldig, veldig mye. Men siden vi allerede har fremhevet noen av de punktene hvor vi er uenige rundt ulike sammenhenger, så kan jeg jo slutte med å si at jeg er veldig enig med det Erik Solheim sier om polarisering, at det er et faremoment selv for velfungerende demokratier. Så vi begynner å se på den politiske motstanderen mer som en dødsfiende, og vi er villige til å offre demokratiske normer heller enn å la en som står veldig mye lenger fra oss på den politiske høyre-venstre-aksen for eksempel styre, da er vi i skikkelig, skikkelig trøbbel. Så er det klart, jeg er jo relativt optimist. Jeg tror demokratiene har noen sånne innebygde forsvarsverker. Og i Norge tror jeg vi er enda bedre stilt enn i USA. Vi har mange andre typer forsvarsverker, sterke partier for eksempel. Men det å bekjempe polariseringen og fortsette å snakke sammen, det er god medisin for demokratiet. Ja, og her har vi snakket sammen i dag. Tusen takk for at du hørte og så på. Følg med videre på civita.no. Der kommer det stadig nye debatter og arrangementer. Takk for nå. Og tusen takk til dere.